Mona Tandberg og Mona Hofland, dere har nå fått tildelt hver deres store Ibsen-kvinne. Hvordan er egentlig disse to damene? Hvordan er Nora, for eksempel, Mona Tandberg? For meg er Nora en høyst uborgerlig, sterk kvinne som altså i løpet av stykket oppdager seg selv og plutselig ser seg innestengt i en snever og borgerlig tilværelse som hun bare flykter fra, hun må ut vekk, fordi at særlig på grunn av at hennes mann da representerer alt det hun synes er verst i verden, småborgerligheten og de små, lave tanker. Hun trodde hun elsket ham, og at han elsket henne, men hun skjønner at han bare kan elske når det ikke er noen fare ved det. Hun kan aldri offre liksom, da sin ære, som han sier, for den han elsker. Da må hun bare vekk, bort, ut. Fordi hun føler et voldsom plikt for å finne seg selv etter alt dette her. At hun skjønner at hun har en menneskelig verdi i seg selv, som hun har en pliktfølelse overfor, som hun må ut og få realisert. Og Hedda, fru Hofland? Ja, det er mange ting av de som Mona sier der som jeg synes ligner veldig på Hedda. Men kanskje den vesentlige forskjellen er det at hun, Nora, hun forstår, eller ser det nesten, tror jeg da, klarere enn Hedda, hvor hun vil hen og hvor hun skal gripe det an. Men Hedda er helt, hun er ikke på den måten livskraftig som Nora, tror jeg, at hun kan si til seg selv at jeg tror jeg har en oppgave. For Hedda, hun, ja, det blir spurt henne om hun ikke tror at hun har en oppgave i livet. Og hun sier bare, Gud vet hva det skulle være for en oppgave. Er hun en fattigere kvinne? Begge to kom jo til den konklusjonen at de er fattige mennesker. Jeg tror nok at Hedda er den fattigste. Men dere mener at det finnes likhetspunkter mellom disse to kvinnene? Jeg synes absolutt. Ja, det er jo det. For det første nettopp at de er innestengt i en borgerlig tilværelse, og at de har fått en ekte mann utlevet som ikke forstår dem, og som trykker dem ned, og som har en rett til å leve sitt liv på bekostning av sine koner, kan man si. Ja. Og dessuten har de det begge to, denne styrken i en tro på det vidunderlige, som Nora sier. Ja. Det har da Hedda også. Ja. Altså hun tror på vinløvet, da, ja, som hun kaller det. Ja. Og hun sier jo det til syvende og sist at nå tror jeg ikke mer på vinløvet. Og jeg tror Nora sier noe lignende. At hun, ja, tror ikke mer på det vinløvet. Jeg tror ikke lenger på noe vidunderlig. Ja. I disse forestillingene synes jeg man har opplevd at disse Ibsen-skikkelsene er blitt mennesker. De er jo mennesker, det er jo nettopp det de er. Ibsen har bare skrevet om mennesker. Når ofte ble jo dukkehjem tatt som inntekt for kvinnesak. Ibsen sa jo selv at han visste ikke hva kvinnesak var, for han var det menneskesak. Og det er nettopp at et menneske har rett til å leve sitt eget liv, og ikke skal utnyttes av noe annet, eller et annet menneske skal leve på bekostning av et annet, eller at noen skal offre seg for et annet menneske. At man lever sitt eget liv fullt ut og følger sine instinkter, det tror jeg Ibsen har villet nesten med all sin dramatikk. Vi har jo likt å snakke om noe som heter en Ibsen-tradisjon. Men er det egentlig en Ibsen-tradisjon? Er det ikke en teatertradisjon vi på sett og vis har forlatt i disse to forestillingene? Ja, jeg vet ikke. Når jeg spiller Hedda, så kan jeg ikke si at jeg har bestemt meg for å forlate en Ibsen-tradisjon. Jeg har bare tatt rollen som jeg har fått den, og tenkt at dette er et menneske, og forsøk å gjøre det. Ja, man kan jo aldri gjøre noe annet enn det som man kan ta ut fra seg selv. Og da er det kanskje blitt et menneske ut av det. Ja, det er ikke tvil om at når man arbeider med en sånn ting, så prøver man å finne i seg selv nesten bestandig
forståelsen for nettopp at mennesker reagerer sånn, for jeg tror alle mennesker har i seg mulighetene til å gjøre alt i grunnen. Hvis man bare prøver å komme langt nok ned i seg selv og få sett seg selv. Når man står overfor et Ibsen-drama, så må man, vel vil jeg anta, som skuespiller oppdage at man plutselig står med en rekke sitater. Jeg tror jeg nesten jeg har en fordel på nynorsk, altså. Ja. For dette er det. Plutselig hører du ikke replikkene sånn som du er vant til å høre dem. Du har fått en liksom litt vri som gjør at man hører dem på en ny måte og blir helt friske og klare for en. Mm. Det kan være. Men når man, har, ja, når man får rollen med det samme man får den, så kan man jo bli litt stiv av skrekk når man tenker dette her. Åh, det er listen over de som har skrevet det. Ja, alt dette. Men så blir det jo, gudskjelov, efter hvert sånn at man synes at rollen blir ens egen eiendom, og da er det ingen som kan komme og bry seg om den og den har sagt replikken sånn og sånn før, så får man bare blåse i det og gjøre det sånn som man syns selv at man kan stå inne for det. Men det er det som gjør Ibsen så levende, at det er å arbeide med ham hver replikk, det blir jo så fabelaktig tråder fremover og bakover hele tiden. Hvert komma betyr noe, og man blir aldri trett av å arbeide med det. Nei, og det aller morsomste er jo at det henger jo ofte igjen, det at det sitter en følelse inne i hodet at dette er et sitat, men plutselig en dag så er den også levende. En replikk som du kanskje kan ha hatt veldig vanskeligheter med, og som du synes er stiv og sånn, så når du opplever det, da er det jo helt fantastisk.